en drikkeslager, en som holder på tak. Vi holder på med pipe, nedløpsrør, nedløpskumme, og vi holder på med ventilasjon. Og så har vi et verksted hvor vi lager og produserer oppdeler til for eksempel bondpacking og sånt. Hvis dere har sett på taket på Nidarosdomen, det er en drikkeslager som har gjort. Man må være nøye. Og så må man stå på å være glad i å være ute, kanskje. Det kan bli litt kaldt noen gang. Men alt av sånne personlige egenskaper, det kommer etter hvert med erfaring. Interessen min for blikkenslagerfaget, den begynte jeg når jeg gikk på skolen. Andre året på videregående, da læreren min introduserte meg for faget og viste mulighetene som du hadde hvis du valgte blikkenslager. Vær nøyaktig. For jo mer nøyaktig du er, jo bedre blir resultatet. Og så må du være kreativ. Og ja, en fordel å ikke ha så veldig mye høydeskrekk da. Til de som lurer, man får jo lønn under lærlingetida. Man får garantert 100% stilling etterpå. Og det er et kongearbeidsmiljø. Så det er kjempeartig yrke.